Sorry. Du skal få se det følgelig for å se varer. Dette her ser kanskje ut som kaffepulver. Men nei da, det er pur brun kokain. Hvis du bare tar en liten smak her. Fy faen. Og skyld under litt grann. Ja, du skal selv få teste varer. Det er 99,7% ren brun kokain. Det er mye bedre enn det hvite jalla som de har brukt i andre land. Og frem til nå. Very good. Fredrik, hvis du synes dette her er bra, så tror jeg at du vil like den andre oppfinnelsen. Det er... De har rett og slett forsket bort til Los Angeles på at p-piller faktisk kan føre til momentant reisning hos oss mannfolk. For at kvinnfolk får jo ikke reisning. Men selv under sterk berusning kan det ha en sterk virkning. Og så da har vi funnet ut at vi kan smugle på sånne litt sånn tullaktige p-pillekroker. Og i slike batteriringende hylser. Det er tomme hylser som vi bare fyller et visst antall p-piller. Du skal selvfølgelig få teste disse altså. Og som sagt, det fører til momentant reisning. Med en gang du har svelget, så popper den opp. Og hvis du skyller ned, så får du i hvert fall effekt. Det kan jeg... Ja, men reisning! Det var da meget kvitt. Skal vi begynne å diskutere prisen? Unnskyld meg. Bare vente litt, Janne. Søren, det er melding fra mutteren. Det er med da. Sorry, altså, din er avblåst. Jeg lover vi kan ta det senere. Med en senere anledning, men jeg må til middag med han, altså det... Fredrik! Vi kan ta den en annen gang, jeg sverger! Jeg er tid på onsdag! Faen, Blom, jeg er så jævla pist på den dealen som gikk til helvete på mandag! Ja, rett til helvete. Jævla gud. Fredrik! Jeg vet ikke det! Jeg ser det bare, faen! Nå ser man på meg! I love making lightning. Heavy metal thunder.
puffing with the wind. Torstein, her? Jeg ligger på sofa. Torstein, jeg ble skutt i magen. Skjønner ikke det jeg sa det på telefonen, for faen. Ja, men hvem var det da? Du skjønner, jeg hadde så dyr som gikk til helvete, mamma. Jeg sa jo ikke det dyr senere, men... Det kom tilbake, og... Ja, nå snakket jeg tysk. Var det kanskje de Østgard-bomsa vi møtte opp igjen? Det er mulig. Åh. Ja, tok du noe? Du tok vare. Skal vi ta dem? Ja. Hvor er pistolen nå? De ligger der på bordet. Ok. Kom igjen, Truls. Jeg skal ta dem i Torstein. Takk. Svarte, jeg glemte brillene. Gi meg tilbake om til meg. Ja, du er snart med nå. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your hope will be. But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Ja, det hadde ikke gjort noen.